dag skal vi ta en ny russeknute. Vi skal nemlig kjøre til McDrive. Vibeke, jeg tror du har misforstått litt. Vi skal ikke kjøre bil. Vi skal nemlig ha handlevogn. Så du får gå og parkere, så får vi gå og finne en handlevogn. Se hvem som kommer. Nå har vi fått låne to flagg fra Mester Grand og en handlevogn fra Meny. Ok, er du klar? Yes! Han venter på bestilling! Fortere! Hva sa du nå? Oh, rolig! Hallo? Hallo! Hæ? Hei, vær så god. Hei! Vi skal ha... Hva skal du ha? Is! Is, hva skal du ha? McFlurry med non-dime, dime! Så skal vi ha en med McFlurry. Går det an å blande dime og non-stop? Er det en McFlurry med dime og en McFlurry med dime og non-stop? Ja! En. Luke 2! Fuck! My boy, I want! Da har vi bestilt is. Hvordan går det? Hvordan synes du det er å sitte? Supert, herlig, elsker det. Gjerne gjenta det. Hva kommer det bil bak? Der da! Hei! Å, faen, vi må betale. Så, ja, har du penger? 10... 20... Håper du får det fint på 79, hva er det du skal? Kan du jobbe? Da blir det bra cash i lomma. Var det nok penger? Hva med denne? Unnskyld, fikk du nok penger? Var det min? Det er non-stop på meg. Sånn. Her er det! Ok, nå er det oppover bakken! Ok, nå er det oppover bakken! Tid til å brenne kaloriene! Da har vi vært til å kjøpe is. På McDonald's i drive-in. I drive-in med handlevogn, og det gikk knallbra med handlevogn. Så nå skal vi sitte i handlevognen, nyte isen, og rett og slett kose oss.